Hei. Hva kan jeg hjelpe deg med? Jeg tenkte å kjøpe meg en ny mobiltelefon. Mm-hmm. Da tror jeg du har kommet til rett sted. Har du noen telefon i tanken, eller? Nei, egentlig ikke. For å være ærlig kan jeg ingenting om mobiltelefoner eller merker eller noe. Hei, jeg heter Hans Michael Wade, og jeg skal dra gjennom det grunnleggende om behov og motiv i salg. La oss gå rett på sak. Hvorfor er vi så glad i å kjøpe ting? Vi har jo alt vi trenger. Vi kjøper faktisk ting som vi aldri rekker å bruke. Svaret er enkelt. Vi kjøper ting fordi vi har behov for det. Behov er et begrep i psykologien. Et behov er noe vi mangler. Og vi mangler det og trenger det selv om vi ikke tenker på det. I 1943 kom den amerikanske psykologen Abraham Maslow med en teori om motivasjon. Han sa at motivasjon drives av behov, og at menneskenes behov er som en pyramide i 5 forskjellige etasjer. Når du har fått dekket behovene dine i første etasje, blir du nysgjerrig på det som skjer i andre etasje og går opp trappen. Når du er ferdig i andre etasje, får du lyst til å undersøke tredje etasje, og så videre til du er oppe i femte og har hele oversikten. I første etasje har Maslow plassert de grunnleggende kroppslige behovene. Mat, drikke, søvn. Hvis du mangler mat og drikke, hvis du er ordentlig sulten og tørst, så klarer ikke du å tenke på noe særlig annet. Da er det kroppens behov som gjelder. Andre etasje er behov for trygghet. Når du slipper å være sulten og tørst, så begynner du å tenke på sikkerheten. Er det noe farlig der ute? Kan jeg lage meg en krypinn, finne en hule, bygge meg et hus? Noe som beskytter meg mot omverdenen? Og hva skjer hvis det begynner å brenne? Tredje etasje er en spennende etasje. Her har Maslow plassert de sosiale behovene. Tanken er at når du er trygg, og først da, så oppdager du behovet for kjærlighet. Familie, venner, et miljø å høre til. En gruppe å være en del av. Det høres rart ut, men hvis du tenker deg om, så har sikkert du også opplevd en situasjon hvor du var så usikker, utrygg, at du ikke oppdager at det var mange flotte folk der. Den første dagen i en ny klasse, kanskje. I fjerde etasje er statusbehovene. Det er ikke nok å være én i gjengen. Alle trenger å være noe spesielt. Når vi snakker om statusbehov, så handler det ofte om større hus og finere bil og riktig mobiltelefon og kule klær. Om vesken eller sjalen som forteller at jeg har masse penger, jeg kan kjøpe sånt. Men det handler også om det å kunne noe. Å være flink i idrett, kunne spille gitar, være råd til å skate, flink i matte. Det handler kort sagt om å bli anerkjent av de som er viktige for oss. Vi kan skaffe oss status både gjennom å være den vi er, og gjennom å ha de riktige tingene. Jeg vet hva jeg synes er best. Den femte og øverste etasjen kaller vi selvrealisering. Når vi har nok å spise og drikke, når vi har trygghet, når vi har venner og bekjente og familie, når vi har den statusen vi ønsker, da er vi klare til å ta tak i det store spørsmålet. Hva er det aller beste jeg kan få til? Noen seiler jorden rundt i en liten seilbåt. Noen går til Sydpolen på ski, noen sykler Birken eller løper maraton eller lærer seg fransk eller skriver doktorgrad. Og når så mange driver med denne selvrealiseringen, så er det nok tegn på at vi lever i et svært rikt og trygt samfunn. Behovene danner grunnlag for ulike kjøpsmotiv. De funksjonelle motivene, de emosjonelle motivene og de sosiale motivene. La oss kort forklare. Hvis du kjøper deg en jakke for å holde deg varm, eller en PC for å jobbe med musikken din, en moped for å frakte deg frem og tilbake, ja, da har du funksjonelle motiv. Du er opptatt av hva produktet gjør for deg, hvordan produktet løser den oppgaven du vil ha løst. Hvis du er mer opptatt av fargen og stil og merke på jakken, av hvordan du føler deg i den, hvordan du føler deg når du ser på mopeden, ja, da bruker du følelsene når du handler. Da har du et emosjonelt motiv. Ofte er det selvsagt en blanding. Du trenger en jakke, det kan være fordi du trenger å være varm, men hvilken jakke du velger, ja, der kommer ofte det emosjonelle inn. Og som du sikkert aldri har skjønt, så er dette mer vanlig i forbrukermarkedet enn når bedrifter kjøper ting.
Og sånn skal det vel også være. Det hender også at vi kjøper noe fordi det det vi gjør i vår vennekrets. I noen miljøer så det inn med en spesiell mobiltelefon. I et annet miljø er det en annen sjela. Når det den typen behov som styrer hva du kjøper, så sier vi at du har et sosialt motiv. Skal vi oppsummere til slutt? Maslow sier at det ulike nivåer av behov, og at det først når behovene på ett nivå tilfredsstilt, at du går videre til neste nivå. De fem nivåene er grunnleggende kroppslige behov, som mat og søvn, trygghetsbehovet, sosiale behov for å ha venner og oppleve kjærlighet, statusbehov, og på toppen selvrealiseringsbehovet, å være så god som det mulig for deg å være. Behovene blir synlige i tre forskjellige motiv når man kjøper ting. Du har kunder med de funksjonelle behovene, funksjonelle motiv, hvor de kjøper det som løser problemet. Du har kunder med de emosjonelle behovene og motivene, hvor de kjøper det de liker best. Og du har de sosiale motivene, hvor de kjøper det som er klokt i forhold til de andre. Det var det. Nå gjelder det bare å se hva vi kan bruke det til. Lykke til!